Hei, jeg heter Inger Merete Obbelstad. Jeg kommentator og sakprosaforfatter, og akkurat nå er den viktigste jobben min å være samtalepartneren til Jo Røislin. Formidler, professor, realist, etter hvert innenfor flere fag, virker det som, med hva du skriver om og snakker om. Og nå da også forfatteren av en bok som heter Livsviktig, sperm, gener og evig liv. Og jeg tenkte vi skulle gå rett på her, fordi i boken din så står det jo en del om akkurat når livet oppstår, altså øyeblikket da det virkelig skjer noe, da det skjer en forandring. Og da synes jeg egentlig det naturlig å spørre, i hvilket øyeblikk ble denne boken unnfanget? Altså, hva var den første kimen, den første observasjonen eller ideen som satte deg på akkurat dette sporet? Altså, jeg kommer jo fra den harde naturvitenskapen, og vi er veldig sånn reduksjonistisk og prøver å bryte ting ned i småbiter og lage ligninger for det. Og så har jeg av en eller annen grunn havnet inn i medisin og helsefag, og der er det jo litt softere, og samfunnsfagene som enda softere. Og så har da man oppdaget at vel, det som jeg er opptatt av er jo noe veldig, veldig presist og smått, mens en verden man skal beskrive er utrolig stor og komplisert. Men da liker jeg å prøve å bruke dette intense, komprimerte språket for å si noe om det større, er noe som har interessert meg kjempelenge. Og så har jeg da venner som er biologer, opptatt av, sånn som biologer er da, sperma og spermprøver og sex og en del sånn tekniske ting. Og så begynte jeg å grave inn i dette her tekniske rundt dette her med sperm, livets tilblivelse. Og så oppdager man at det dukker opp en del sånne, det er litt fader heller, tenker jeg. Men alt det som er gøy med den boka her, som synes jeg da, handler jo om det dere aldri forteller når dere er biologer. Alt dette som ligger rundt og forstår hvordan verden fungerer. Dere snakker om sånne rivende, flotte historier om hvordan henter du en spermprøve fra en liten fugl for å forstå hvordan fuglen forplanter seg. Og dette her å sitte sammen med en biolog på kafé som prøver å brette ut hele den der forklaringen om hvordan man tar en spermprøve fra en liten fugl. Tenk at dette har jeg lyst til å skrive om. Dette vil jeg være med på å få ut. Så det var rett og slett at jeg satt på kafé med en venninne av meg, som er biolog, og da hun sprettet ut i henne denne ikke-eksisterende lille fuglen, og fortalte hvordan hun samlet inn spermprøver til et forskningsprosjekt, og skjønte at her ligger det jo noe utrolig gøyalt. Du kan si noe stort, vanskelig, filosofisk, men med disse nære hverdagshendelsene. Jeg var på kafé i Oslo med en halvtom kaffekopp med melk. Men det var også interessant, fordi det du sier, altså det er jo en god del sperm i denne boken, om man får lov til å si. Og da jeg begynte å lese her, så begynte jeg å tenke på et samfunnsperspektiv også, på temaer som dupper innom samfunnsdebatten med jevne mellomrom. For det kommer jo stadig nyhetshistorier om menn som føler seg marginalisert, føler seg valgt vekk, som blir middelalderen uten å ha fått barn. Og du skriver en del om hvordan menn egentlig er overflødig i nettopp denne prosessen om skape liv, da man trenger egentlig bare sædcellene. Og nå er jo du en av mennene som da har sikret deg etterkommere, så dette angår jo ikke deg sånn sett helt direkte, men det er noe med den vanlige sårbarheten her som jeg synes var litt interessant. Tror du skriver om disse tingene på en bestemt måte fordi du er mann? Og det gjør jeg helt garantert. Om det er på godt eller vondt, det får jo andre vurdere. Men man blir jo på en måte veldig, også som mann, da, knyttet til den kroppen sin og den funksjonen som man har i det å skulle lage mer liv inn i samfunnet. Og den funksjonen er jo tidligvis ganske begrenset da. Så at man går rundt der som en mann med en sånn liten sånn rosa spermkanon midt på, og jobben din er liksom å få dumpet noe sperm videre, og så er man liksom ferdig. Det er jo ikke den voldsomme oppgaven, så prøver vi som menn da å ta tilbake noe av dette ved å kanskje være med i barneoppdragelsen, være med på det. Men det er jo også noe sårt i det å ha dumpet fra seg liksom den lille spermklumpen sin. Kvinnen har fått det inn i seg, det gror liv inni henne, og så må man stå som mann på utsiden og observere at livet gror, barnet som kommer ut er knyttet til moren sin, og hva var jeg liksom oppi dette her? Det er jo rart da, med denne lille, lille greia her, som vi selvfølgelig blir så veldig opptatt av, for det er det vi har å bidra med, og så viser det seg nå at det er ikke sikkert man trenger den heller. Og da er det jo grunn til å få panikk som mann. Ja. Og der er jo en sånn angående denne mannligheten eller mannligheten eller hva du vil. Du skriver ganske mye om Y-kromosomet, som er ganske interessant, som jeg ikke har tenkt på egentlig, det med hvordan Y-kromosomet virkelig er noe vesensforskjellig fra X-kromosomet. Hvorfor er Y-kromosomet så interessant? Altså, jeg synes jo Y-kromosomet er interessant i og med at det er den markøren vi har som skiller hannkjønn fra hundkjønn.
Mesteparten av et menneske som biologisk mekanisme er jo kliss likt for menn og kvinner. Det er ørsmå forskjeller, men så er det noen bittesmå forskjeller da. At når vi skal lage nytt liv, så er vi nødt til å blande DNA fra to individer. Det er det sex er. Sex er på en måte ikke det å ha sex, og det å ligge sammen, men det at DNA blandes. Og da må du jo vite da, skal du bidra med sperm i den blandingen, eller skal du bidra med egg i den blandingen? Og det er på en måte det det Y-kromosomet gjør. Men siden bare menn har dette Y-kromosomet, så får du noen sånne bieffekter på hvordan vi kan følge dette Y-kromosomet gjennom på en måte vår historie bakover i tid. Mitt Y-kromosom kan ikke jeg arve fra moren min. Jeg må arve det fra faren min. Så må arve det fra sin far. Så må arve det fra sin far. Så dette Y-kromosomet bare drypper nedover sakte, men sikkert i generasjonene, og blir dermed litt sånn der degenerert liten markør, som også blir mindre og mindre. Viktige egenskaper forsvinner vekk, og snart er det kanskje borte. Det er ikke engang nødvendig for liv som sånn. Altså, kvinner klarer seg helt fint uten Y-kromosom. Så det er som, det markøren som er oss menn, er overflødig egentlig for å lage liv. Jeg har lyst til å snakke litt grann om veien som brakte deg. Det blir jo litt sånn, kanskje en avsporing fra når vi var inne på dette veldig yrende kriblende. Men du har jo begynt jo, så vidt jeg forstår, med matematikk. Og et sted i boken så sier du noe jeg synes er interessant. Du sier oss, så siterer jeg. Matematikk handler om å se likheter der andre ser forskjeller. Ta noe spesielt og innlemme det i noe generelt. Løfte det opp til noe større. Det er ved å studere det sære at vi virkelig kan forstå det nære. Og dette er liksom skrevet til en sånn begeistring jeg synes er fin, så jeg spør like godt, hva er det ved å gjøre dette, altså ved å løfte noe fra det spesifikke inn i det generelle som gir deg et sånt kick da? Hva er det som er gøy ved det? Hva er det som er givende? Altså, jeg synes jo det å klare å trekke parallell mellom ting er jo kjempegøy. Altså, vi som mennesker gjør jo veldig ofte det. Vi prøver å ta en situasjon vi har opplevd og gjenkjenne den i noe annet. Jeg har en far som er arkitekt. Nesten alle hans historier om alt det som skjer med meg og moren min og søsteren min, drar han tilbake da de drev og bygde flyplassen på Gardermoen. For det er som hans referanseramme. Så man blir selvfølgelig litt sånn lei av å høre de samme historiene om flyplassen. Samtidig så skjedde det noe for han som har en overføringsverdi til meg. Dette her er menneskelig, det å ta en situasjon og gjøre den anvendelig også et annet sted, ligger jo i oss. Og som matematiker er det man er grunnleggende opptatt av. Og se hva er det som er likt, og hva er det som er grunnleggende forskjellig. Og jeg får en sånn utrolig stor kick ut av det, og studerte matematikk og ingeniørfag, skriver doktorgrad i tekniske ingeniørfag. Min første jobb var på et sykehus for å drive og regne på hvordan vi skal gi folk bedre kreftbehandling. Og for meg da kunne hoppe fra petroleum til kreft, inn til helse, inn til pandemiforskning, gir meg en sånn enorm sånn glede av å si at alle disse forskjellene som vi er så glad i å dyrke. Du er det annerledes enn han. De tror på noe annet enn oss. At fryktelig mye av det er grunnleggende likt. At det er vi mennesker som har konstruert disse forskjellene. Og du hører jeg blir liksom begeistret. Jeg liker å kunne klare å trekke disse sammen. Jeg håper da at i boka at jeg klarer å trekke noen sånne paralleller med ting som tilsynelatende ikke har noe med hverandre å gjøre. At du kjenner at nettopp det her var faktisk to sider av samme sak. Ja. Fiffig. Men det virker også som du liksom har seget litt sånn mer og mer mot det å holde på med natur og være opptatt av natur og biologi og prosesset der. Hvorfor har det skjedd, tror du? Så jeg er jo innmari glad i folk da. Jeg er veldig glad i mennesker. Jeg liker å snakke med dem, høre på dem, høre hva de driver med. Og vi mennesker er jo på den ene siden, så er vi kultur. Vi driver veldig mye med kultur. Konstruerer samfunnet vår og har våre kulturelle opplevelser. Samtidig så er vi jo biologi. Vi er et sånt biomaskineri som på en måte må fungere. Og det er ikke sånn at du kan velge å være opptatt av det ene eller det andre. Hvis kroppen din biologisk teknisk ikke funker, så får du ikke vært med på noe av det andre. Og jeg synes det er litt skummelt at vi har en tendens til å outsource mye av den der biologitekniske biten av det til fagfolk. Som nerder av gårde, og de kupper livet, og de kjører av gårde så fort. Og hvis vi ikke skjønner hva de driver med, skal vi godt sitte her og lage kultur og kose oss med det, men da mister vi på en måte kontroll over eget liv. Og den kontrollen har jeg lyst til å ta litt tilbake da, dra den inn. Vet du hva, det minner meg om en annen ting jeg tenkte da jeg leste denne boken, fordi jeg intervjuet jo deg for 10 år siden for Dagbladet Magasinet, det handlet om bøkene du leste, og jeg gikk tilbake faktisk og sjekket notatene mine derfra før i dag.
Og der sier du blant annet at det et problem med en del populærvitenskapelige bøker, at de prøver å frelse folk i stedet for å gi innsikt. Og jeg synes det var interessant, for noe jeg merket meg da jeg leste boken din, det at du ganske påpasselig med ikke å ta for tydelig stilling i alle de etiske spørsmålene som knyttet rundt det du snakker om, ikke sant? Som reproduksjonsteknologi, som kloning, som hvordan mennesker kan manipulere livet, alt det der. Har det vært viktig for deg, altså det å gi innsikt i prosessene, men ikke fortelle folk liksom, hva de skal føle og tenke om det? Eller hvordan vil du selv, beskrive det? Det var jo egentlig en interessant observasjon. Det har jeg faktisk ikke tenkt så mye på. Det jeg har tenkt fryktelig mye på, at jeg jo opptatt av å skulle gi folk innsikt i ting. Du kan ta bedre valg for seg selv. Jeg sitter ikke på fasiten. Jeg vet ikke hvordan samfunnet skal styres. Jeg ville aldri vært politiker og skulle tatt de valgene. Men det jeg har lyst til å gi folk som skal ta valg best mulig informasjon, så de kan ta best mulig valg. Og da må man forstå hva ting ikke sant, på et litt mer grunnleggende nivå. Men at jeg da tilsynelig at jeg har på en måte tippet rundt alle disse etiske vurderingene. Altså jeg jo glad i teknologi, jeg hadde ikke studert teknologi, hadde ikke vært for det, men jeg vet også at teknologi ikke det eneste saliggjørende. Det andre vurderinger enn akkurat det. Jeg hadde jo blitt livredd hvis jeg hadde våknet opp i et teknokrati, og teknologen skulle overtatt styringen av samfunnet. Det ser helt forferdelig ut. Men det betyr ikke samtidig at ikke teknologi og vitenskap og kunnskap skal være en del av det som vi skal lene oss på. Og det har jo vært et ønske i denne boka å ta teknisk vanskelige ting som ofte utilgjengelige for folk, og gi dem, servere dem, så de kan ta bedre valg for seg selv. Og da mener jeg at i denne boka i hvert fall, så skal ikke jeg mene hva som etisk riktig. Mene hva folk skal mene, det må de finne ut av selv. Når du inne på noe av det som etisk tricky, men som du da beskriver, altså egentlig gir en sånn innsikt i bare hvordan skjer, da, som jeg synes var veldig gøy å lese om, så det rett og slett kloning. Og jeg innså da jeg leste dette at når jeg leste om så mange klonedebatter i avisene, helt siden liksom Sauen Dolly og alt det der, men jeg har kunnet egentlig veldig litt om hvordan det faktisk gjøres. Da. Så jeg tenker, hva ved kloning det som du synes underkommunisert, eller som andre burde vite mer om, eller som spesielt fascinerende ved det? Altså det som var en aha-opplevelse for meg da, det jeg endelig skjønte hva kloning var, for jeg gikk jo også lenge og visste ikke hva det var, for det et ord som alle skjønner hva det at det handler om som kopiering. Men det øyeblikket det gikk opp for meg at du kopierer ikke et individ. Altså det ikke å putte meg inn i en kopimaskin og så får du ut meg, men at det på et mye mer grunnleggende nivå at du tar DNA-et mitt og kopierer det. Ja, men da kan det jo skje alt mulig rart, at da blir jo ikke en klon en endimensjonal kopi. Det er som tvillinger da, som har noe genetisk som likt, og så vokser de opp i den kulturen og blir ulike mennesker. Selv en klon må jo også bli seg selv, sitt eget individ. Og det synes jeg synd at på en måte, ikke blir kommunisert tydelig nok. Det blir ikke en her av identiske individer bortover. Det har fortsatt vært en gøy maskin å lage da. Den der menneskelige kopimaskinen, hvor du putter et menneske inn, så får du to ut i andre enden. Ja, og det at det faktisk var mulig å skrape ut arvematerialet av en av komponentene da, som settes sammen, altså at det var det som faktisk skjer, hvis jeg håper jeg ikke beskrev det helt feil nå. Som jeg ikke har tenkt på at det slik det faktisk praktisk gjøres, ja. Da, som også er en fascinerende ting. Men apropos dette, noe jeg jo... Ja, og det jo noe av det som... Unnskyld. Nei, bare... Jeg vil høre mer om det. Hvis jeg bare får si en ting. Nei, for dette her handler jo om noe om det som du peker på. Dette her liksom praktisk, tekniske tingen. Jeg savner jo ofte at man får lagt fram en del sånn, hvordan skjer det? Sant? I dette fake news-universet hvor folk tror på alt mulig rart. Min kunnskap og din kunnskap. Det også et poeng å få fram at all kunnskap ikke lik. Noen kunnskap bedre enn annen kunnskap. Og det handler om hvordan kunnskap blir til, sant? Hvordan lages kunnskap. Og det jo et ønske fra min side i denne boka også, å ta noe av den vitenskapelige tilnærmingen. Hva det man gjør når man forsker på noe som gjør at vi så sikre på svarene? Sant? Og da må vi jo helt sånn hands down til, ok, vi skal finne ut hva som skjer med en spermcelle i det den har blitt avlevert fra mannen og inn i kvinnen på vei mot egget. Hva skjer da? Hvordan kan vi vite hva som skjer? Ja, da må vi kikke, da. Vi må observere. Ja vel, da må vi ha lys og kamera. Hvordan får du puttet et lys og kamera inn på innsiden av en kvinne? Ja, det blir fort ganske litt sånn der invaderende å snakke om.
Samtidig så forteller det noe om, dette her ikke gjetning. Du har laget en maskin som får det til. Og jeg synes ofte det der, ja, noen av de der vitenskapelige prosessene i hvordan får vi tak i informasjon, blir litt sånn der, aha. Da skjønner jeg plutselig hvorfor det lettere å studere sperm hos menn lenge, enn å studere hva som skjer inni kvinnen. Fordi sperm, det er bare putt under et mikroskop, det. Og så kan du se hva som skjer. Inni kvinnen, ja, da må du ha en motorisert glassdildo med lys og kamera, da. Og det er jo ikke like lett å bare gjøre, sant? Nei. Vet du hva, jeg tror jeg hadde lest 10 sider eller noe av boken din da jeg tenkte på Jurassic Park for første gang. Og jeg begynte å tenke, oi shit, dette betyr jo, kommer vi til å få Jurassic Park? Men så kom du meg liksom i forkjøpet før jeg rakk å spørre deg om det da, fordi et sted i boken så forklarer du jo hvertfall hvorfor vi ikke kommer til å få Jurassic Park. Vi kommer ikke til å ha Tyrannosaurus Rex ravene rundt i gatene. Men kan ikke du si det så alle de andre hører det også, hvorfor blir det ikke Jurassic Park? Hvorfor kommer det til å holde seg på kinolæret og ikke bli virkelighet? Vet du hva, det der var faktisk en utrolig trist ting for meg da jeg oppdaget. Jeg har jo vært i Sibir og klappet på snabelen til en utdødd mammut. Og det var jo ganske stort å stå der og lukte på et dødt sånt mammutdyr som har vært dødt i 10 000 år. Og da plukket ut DNA fra mammuten for å prøve å klone den, for å få den til å gjenoppstå fra de døde. Og hvordan de da snakker om hvor vanskelig det var, fordi at selv om de har hele mammuten, så har de jo ikke DNA inni mammutcellene. For det hadde begynt å gå i oppløsning. Ja, selvfølgelig, fordi at DNA er en kjemisk forbindelse, som går i oppløsning. Hvor lang tid tar det egentlig? Og fra utgravinger som er gjort i Australia og New Zealand, så har man jo oppdaget at, nei, dessverre, DNA i seg selv, i det du dør, i det du går til grunne, så forvitrer DNA akkurat så fort, at etter noen få millioner år, så er det liksom bare, det er tomt. Det er ingenting igjen å hente. Og dinosaurene er 60 millioner år gamle. Og da finnes det rett og slett bare ikke dinosaur-DNA å få tak i. Kan bare ikke skje. Det er trist da. Men det er kjempetrist, men vi kan fremdeles håpe på mammuten, hvis jeg skjønner deg, jeg forstår deg riktig. Det kommer til å bli en mammutpark. Russerne har allerede satt av en plass oppe i Sibir, hvor den skal være, når de får dette her til. Og de er helt sikre på suksess, altså de jeg snakket med der oppe, de er bare banna bein. Dette kommer til å bli noe av. Det kommer til å bli en kjempe turistattraksjon, mente de. Selv om jeg da er satt i dette kasserte Air France-flyet fra Moskva, altså et fly som Air France mener er for farlig å fly med, som det er sendt til Russland, og som vi da fløy med ut i Sibir, er usikker på om det er en sånn der turisterute som kommer til å bli kjempebefolket, altså. Selv om det er mange til andre enden. Ja, mammuten, den trekker ganske hardt da, men vi får se. Men noe jeg også skjønner etter å ha lest boken din, det er at med mindre vi er mus i et laboratorium, så bør vi rett og slett ikke være for like. Bør ikke være for like, geparder bør ikke være for like, levende vesener bør ikke være for like. Variasjon er naturens sikkerhetsnett, skriver du et sted. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det det? Det er utrolig mange ting som skjer samtidig i verden rundt oss. Altså, vi som mennesker vet jo at du skal ikke gå mange runder rundt i Oslo før du har blitt bombardert med utrolig masse rare ting. Samfunnet er fullt av ting. Biologi, naturen er fullt av ting som varierer. Alle dyr og arter forandrer seg samtidig. Det er helt umulig å vite hva som er den optimale designen for et levende vesen, for en levende organisme. Så den eneste måten å sikre at en art overlever på, er jo rett og slett at alle individene er såpass forskjellige. At når det skjer et skift rundt oss på et eller annet vis, så vil noen være godt tilpasset, hvis ikke så går det skikkelig gærent. Og dette her med at variasjon er viktig, har jo vært et viktig poeng for meg med denne boka her. Dette å vise frem at det at alt skal være likt, at vi alle skal være kliss like, er rett og slett en oppskrift på at ting går skikkelig av dundas, altså. Det finnes ingen en beste måte å gjøre det på. Og jeg er jo glad i variasjon. Jeg er glad i at mennesker er forskjellige. Jeg er glad at vi liker å gjøre ting på forskjellig vis. Jeg er glad at dyrene er forskjellige. Jeg er glad at habitatene er forskjellige. Den variasjonen her er viktig å ta vare på. Hvis ikke så går det på tverke. Med den stakkars geparden som du påpeker, som da har blitt så genetisk lik, at det skal liksom ingenting til før det går gærent. For de er så like genetisk at et lite skift nå i miljøet rundt oss, så kommer naturen til å si hvem er best tilpasset her?
Ja, det alle eller ingen. Så det litt sånn enten eller. Hvis en ryker, så ryker alle. Så det blir den variasjonen må vi ta vare på. Dette artsmangfoldet som man opptatt av å bevare nå, liksom sikkerheten for at vi skal klare å holde på det vi har. Da. Jeg tenkte jo litt, jeg leste også, at hvis du leser om sånn Habsburger-keiserdømme og sånn, så ser du jo disse rare portrettene hvor de får bare sånn lavere panner og lengre neser. Og, for der var det jo bare folk som hadde giftet seg med søskenbarna sine og niesene sine og sånn i generasjoner, ikke sant? Ja. Så jeg ser du også at det et eller annet som skjer som fryktelig galt når, ja, når sånne ting drives for langt. Ja, det sånn. Du kan faktisk rett og slett se det i malerier og bilder og sånn. At det at ting blir for likt er ikke noe å streve etter. Dette sikkerhetsnettet som variasjon er det viktig å opprettholde. Og for meg da, som har endt opp som statistiker i medisinsk forskning, så er det denne variasjonen er noe av det vi aller mest opptatt av. Jeg må si at en sånn personlig lite sånn hjertesukk, det når som til stadighet snakkes om i avisene, som at gjennomsnittsnordmannen er her og gjennomsnittsnordmannen er der, men gjennomsnittet jo en matematisk konstruksjon. Variasjonen av det vi holder på med det som viktig. Og jeg liker ikke helt den der debatten hvor normalen begynner å bli så smal. Sant? Du må liksom treffe gjennomsnittet for å være normal. Men normalen jo hele bredden av oss. Og det... Den boka her også en annen måte å fortelle det på, viktigheten av å være litt deg selv. Da. Være litt unik og være akkurat din lille bit av variasjonen. Men du, det minnet meg faktisk også om, skjønner du noe fra det intervjuet for 10 år siden da vi snakket sammen. For der sa du at, ja, dette sånn alle drømmer om, ikke sant? Blir konfrontert med sitater fra 10 år gamle sitater og sånn, og bedt om å forklare seg. Men da snakket du om deg selv som barn, og du sa at du var et barn som tok logikken først, og så måtte du vokse inn i sosiale relasjoner. Og at dette kanskje kunne være frustrerende for voksne, for de vil jo gjerne at barna skal være gode på begge deler samtidig, ikke sant? Altså at de skal fikse både det faglige og det sosiale med en gang. Og jeg var også et litt nerdete barn, så det var noe som resonerte litt hos meg. Men jeg tenkte bare noe med det at dette var måten som du opplevde barndommen, eller i hvert fall en del av barndommen på. Har dette formet deg på noen måte? Formet måten du tenker om disse tingene på? Ja, vi har jo selvfølgelig det. Den der ideen om at alle som skal utvikle seg selv helt likt og parallelt, sånn er det jo ikke. Og jeg har jo studert sammen med massevis av nerdete mennesker som tok logikken først, og som vokste utover på videregående og, mens de var studenter, og det blomster mer sosialt opp. Men man kjenner jo det, fordi man som barn var det litt sånn analytiske, nervete menneske, så sitter jo fast i hvordan man ser på seg selv da. Jeg ser jo på meg selv som et litt sånt der nervete og asosialt barn som liker å være for meg selv, og alle vennene mine bare, really? Fordi, det var ikke det som slo meg med deg, men... Sånn, nei, men så det jo noen sånne vrangforestillinger som man drar med seg, da. Mm. Som sitter jo i fra da man var mindre, og var med å farve en. Det nok også veldig sånn, tilbøyelig til å gå liksom, dypt og hardt inn i ting, rett og slett fordi det en del av identiteten min, da. Mm. Jeg kjenner igjen meg selv, på en måte. Mm. Og da vi jo liksom inne på noe annet, også dette med formidlingssiden av faget ditt, altså... Hvorfor det så viktig for deg? Altså, hvorfor det slik at, at det viktig, altså, en ting at du holder på med det du holder på med, og du synes det spennende, men hvorfor det for eksempel viktig for deg at sånn som jeg, som har et helt annet fag og ikke kan om disse tingene, at jeg vet noe om det du opptatt av? Vi lever her i dette samfunnet sammen. Sant? Vi skal ta avgjørelser sammen som best for oss alle. Og da må på en måte de ulike synspunktene på bordet. Vi må kunne klare å snakke sammen om ting som vanskelig. Og for eksempel, altså, boka Livsviktig handler jo en del om dette her med hva som skjer når det blir fler av en art, det å få barn. Hva er den prosessen her? Er biologisk? Hva er samfunnsmessig? Hva er teknisk? Og det klart at hvis teknologene holder på med en greie som du ikke skjønner, ja, men kjære vene, hva skjer når du da kanskje en gang skal få barn? Og så er det noen teknologer som har tatt noen avgjørelser for deg, men du har ikke innsikt i det. Det synes jo jeg vil være ganske synd. På samme måte som det ting fra ditt fagfelt som viktig for meg. Fordelen for deg da, at du driver med noe som alle er opptatt av. Sant? Alle er opptatt av kunst og kultur og bøker og film, så det ikke så vanskelig å selge inn. Det vanskeligere å selge inn bioteknologi og sannsynlighetsregning og matematiske fiksfakserier. Så vi må gjøre noen grep på en helt annen måte for å gjøre det interessant for folk. De færreste journalister er sivilingeniører. Vi har ikke doktorgrad i sannsynlighetsregning, men kommer fra et annet sted. Så det betyr at
jeg tror at mange kunne synes at disse tingene som jeg opptatt av også kunne vært interessant for dem. Jeg må bare snakke et språk som de forstår, og ikke på en måte bruke det stammespråket som er lett for at vi bruker. Jeg har jo fått god trening i min egen familie, ikke sant? Jeg er sivilingeniør, søsteren min er religionsviter, en far som er arkitekt, en mor som er jurist. Det var jo sånn rundt bordet der at vel, det var ingen sitt stammespråk som vant, så alle måtte være flinke til å snakke om sin greie med ord som alle kunne forstå. Og den treningen der har den helt sikkert hjulpet da, i å kunne snakke om det jeg er opptatt av på en måte som andre også kan både forstå, men også synes det kan være spennende, har lyst til å være med på. Men du har jo sikkert også en barriere der, fordi mange har litt sånn smertefulle minner om realfag fra skolen, da, altså kanskje særlig matematikk som du har holdt på med, men også fag som dette, at man har en slags tanke om det, om at det er vanskelig, eller at det krever at man er smart på en bestemt måte. Men hva liksom din erfaring med å formidle dette, når på en måte hekter folk seg på, når er det folk får den liksom lyspæren hvis du vil, eller den tanken om at dette også, som du sier, handler om dem, det handler om samfunnet du lever i. Hvilke øyeblikk og hvilke situasjoner er det? Det er jo med en gang man kan klare å begynne et sted hvor vi har en felles, et fellesskap, sant? Det vi alle er opptatt av. Hvis man blir teknisk veldig fort, så mister man jo folk. Jeg synes det er gøy å klare å sette ligningene på et vanskelig problem, men vi er ikke så mange som synes det, og det må jeg bare erkjenne. Sånn at det er klart at... Jeg har en venninne av meg som er med i den boka her, som har doktoraden sin i sperm. Det er klart at det å være på bar med henne, det er jo morsomt. Du sitter med en blondine med doktoraden i sperm på en bar, det er klart at du drar historiene veldig av. Og det var jo en sånn diskusjon vi endte opp på, at vi hadde lyst til å gjøre et spermres, ikke sant? Du kan ta min sperm, som kan konkurrere med gris og hund og okse og sånn. Men så skal jo det spermreset gjøres da, rent konkret. Og med en gang jeg begynner å fortelle folk om liksom, at hun som jeg kjenner sendte meg inn på badet med en sånn liten kopp for å donere sperm, og så skal jeg gjøre det og gå ut og levere den til henne igjen. Den utrolig kleine følelsen der gjør jo at nå har man jo folk i større grad med inn på den reisen som den bioteknologien er. Sant? Og med en gang jeg klarer å få dratt dem ned på det nivået, så er det jo lettere å for folk å bli engasjert i spørsmålet. Jeg er veldig glad for at du nevnte det spermreset, for jeg ville jo ikke vært journalist, vært saltet mitt, hvis jeg ikke hadde tatt opp det på et eller annet punkt, at du faktisk arrangerer et spermres mellom dine egne, hva skal vi si, representanter og da avleveringene til andre dyrearter der. Så jeg lurer på, for det første, hvorfor vil du gjøre det? Hva var liksom grunnen til at dette var sånn, for det var et svært krevende rigg å sette opp, og hva følte du da du sto der og innså at det var kanskje de andre som hadde en eller annen edge som akkurat i denne sammenligningen. Nei, altså, jeg er jo opptatt av dette her med at menneskebiologien er jo en del av et samfunn. At vi kan godt si at vi er et biologisk system, men det har ikke skjedd uavhengig av den sosiale relasjonen vi har. Og det er klart at vi mennesker, vi er jo litt utro og sånn. Men det finnes jo dyr som er utrolig mye mer utro. Sånn som gris er notorisk utro. Og det er klart at da skal plutselig spermen konkurrere med andre. Har det noe å si for hvordan spermen har utviklet seg? Hva med mus da? Som er jo et kjempeutro gjeng. Hvor til og med spermcellene for å kunne konkurrere med annen sperm har laget sånne spermtog hvor spermcellene hekter seg sammen for å få flere motorer. Og jeg ble liksom nysgjerrig på, altså, er dette her bare røverhistorier fra biologenes side? Eller er det noe vi kan se med våre egne øyne? At samfunnet et dyr lever i har hatt noe å si for utviklingen av spermen. Så vi samlet inn da, sperm fra meg, gris, okse, hund, og laget et spermes. Og det var jo ganske slående å se. Det er liksom følt at hey, jeg har fått barn, jeg kan dette her, min sperm er kjempebra. Og så bare drar grisen og oksen fra, liksom. Man må bli parkert. Og til og med slått av en hund, liksom. En puddel. Det er jo ikke noe rock'n'roll. Og dette her, da står å se på det med kolleger som klapper deg på skuldrene, bare, ja, men bra innsats jo, godt jobba. Ja, det er jo kjempekleint. Men det leder seg likevel til det punktet at spermen har utviklet seg ulikt på grunn av den sosiale strukturen til ulike dyr, sånn at alt er sauset sammen i hverandre. Du har jo skrevet bok, jeg har skrevet noen bøker, og jeg vet jo at det former deg å skrive en bok, ikke sant? Det er en lang prosess, den går over tid, og du blir jo litt sånn preget av det du driver med. Så jeg tenkte jeg skulle spørre deg, hva er det
viktigste eller mest interessante som du tenker nå, som du ikke tenkte før du var gjennom hele denne prosessen og skrive denne boken? Altså, noe av det som var veldig befriende med den boken, at jeg hatt med meg en biolog, Ingvild Aaby, hele veien gjennom, som har på en måte vært med å kaste opp historier, som vi har diskutert sammen, alle disse tingene, vært med å holde tømmen i ting. Og i starten var det jo sånn, vi satt og kom masse historier, biologi, evolusjon, liv, mus, forplantning, kloning, alt mulig. Og så prøvde jeg å stable det sammen, og hadde liksom tenkt at ja, nå har vi så mange gøyale historier, at vi bare legger dem etter hverandre, så blir det gøyalt. Så var ikke redaktøren i Gyllendal sånn kjempebegeistret. Han sa liksom at ja, men det er jo mye gøyale småting her, jo, men dette her er jo en bok, ikke sant? Det er jo ikke en samling historie, det skal være en bok. Og hvor er du? Jeg liker deg, jeg jo, sa han. Hvor er du hen? Så jeg liksom ble sånn, litt sånn sur fordi han ikke var fornøyd. Samtidig som jeg gikk inn i tenkeboksen og tenkte at ja, jeg skriver den boka her fordi jeg har lyst. Det er noe jeg lurer på. Jeg har noe jeg har lyst til å si, men jeg har så oppdaget masse. Jeg er professor i medisinsk statistikk, så jeg kan en del om helse og liv og sånn. Samtidig er jeg ikke biolog, så jeg er en novise. Og den koblingen her, tenkte jeg, fader heller. Dette her er min bok, nå må jeg ta eierskap til boka. Og så skrev jeg meg selv inn i jeg-form, og plutselig så bare åpnet alt seg på en helt annen måte. Og det, kan du si, en bok preger deg. Du bruker noen år på å gjøre det. Og nå har jeg kommet ut i andre enden, og det er som, ja, men, nå er jeg med. Jeg er med. Neste gang jeg skal skrive, så skal jeg ta med jeg fra starten. Og være med hele veien. Det tok meg altså nesten 2 år da. Å få den erkjennelsen av at jeg burde være med i en bok som jeg skriver, selv når det handler om vitenskap. Og som egentlig handler om hvordan jeg blir til på mange måter, så kanskje ikke så... Ja, så nå er det helt åpenbart. Mm. Det var ikke åpenbart i starten. Mm. Vi skal snart runde her, men jeg tenkte at du skulle få det skikkelig store spørsmålet sånn helt til slutt, som du kan, i hvert fall er bedre stand til å svare på enn jeg nå. Hva er forskjellen på det som lever og det som ikke gjør det? Du, ja, det er det store spørsmålet. Hva som er forskjellen på det som er levende og hva som er dødt? Det der vet vi jo ikke. Og jeg synes at det er utrolig fascinerende at vi nå enda ikke har klart å lage en definisjon på levende liv som alle kan bli enige om. At vi ikke har klart å sette fingeren på hva liv egentlig er. Men det som er motoren i denne boka her er jo at det er noen ting vi har skjønt da, at det er viktig. Det må reprodusere seg selv, og det må kunne utvikle seg. Hvis ikke kan reprodusere seg selv, så blir det ikke mer, så da er det ikke liv. Hvis ikke kan utvikle seg, så kommer det på et eller annet tidspunkt til å gå til grunne, fordi det klarer ikke å endre seg sammen med naturen rundt. Så de to tingene må vi ha. Men det er jo en ganske dvask beskrivelse, egentlig. Jeg håper at når jeg blir gammel professor emeritus, at noen har klart å lage den definisjonen. Det er mitt største. Det får da vi si at den liksom, tennisbanen er kastet videre opp til fremtidige formidlere av dette faget, men enn så lenge så tror jeg bare jeg skal si tusen takk for at du tok denne litt over en halvtime av ditt eget liv og delte med meg og med oss andre. Så da sier jeg bare tusen takk til deg, Jo Røslid, og tusen takk for meg.